Gjør det samme. Det er torsdag igjen, så velkommen til ost og til ost der med blomstrende skorpe, vil jeg si da, liksom sånn det er jo våren, og vi hadde fikk litt av noe lys og noe sånn, så derfor så tenkte jeg at vi skulle ha noe ost da, da med, eller kvitmuggost da, som vi kaller det i Norge dessverre, det litt sånn en sånn luthersk protestantisk der da, liksom som skal ikke overdrive. Selv om Luther, han var jo en som gasset seg med gåssteik og rinskvin og sa at når vår Herre har gitt oss det, så må vi jo drikke det. Så det er det som sitter igjen av han, eller ingenting av det sitter igjen av han i protestantismen. Så, men det var jo en digresjon da. Vi skal altså, vi skal være i Norge i dag, og vi skal smake på kvitmuggost. Jeg har jo liksom hatt en slags holdning da, i grunnen så lenge jeg har putlet med ost, at Norge er ikke så god på kvitmugg, altså på brie og camembert-type. Der er det andre som greier det vesentlig bedre, og britterne har jo vist at de virkelig kan få det til. Så det er noe det, så får vi jo se om det vi har i dag da, kan motvise det. Jeg har hatt en runde tidligere, jeg husker ikke helt når det var, når jeg kom tilbake i fjor sommer, der vi hadde camembert-type. Av en lang grunn så glippet jeg på en av dagens ost da, men jeg har noe med noe da. Så det er jo greit. Jeg har jo annonsert at jeg skulle ha tre oster, altså kvitkjerringøy, Kristines myke og Jørns bri, eller Jørn og Ruts bri fra Ostegården i Fana. Og det har jeg jo. I tillegg så når jeg var ute og handlet så så jeg at det lå en liten driv og ystpikene på jern som heter jærsk kvitskimmel, og da hoppet jeg i taket i rent sånn språklig irritasjon. Så ystpikene, dere kan ikke kalle noe kvitskimmel. Kvit er nynorsk, skimmel er dansk. Da må det i hvert fall være hvit skimmel da. Og siden vi er i Norge så går vi an og kaller det hvit mugg. Som det er da. Eller så må man finne et annet navn. Liksom sånn blomstrende gjærost, så har vi sagt. Og nå er jeg så opptatt av jeg er så opptatt av blomstrende, så er det fordi at det greier andre å bruke. Hvis du ser på engelsk språk, så er det alle disse ostene her at bloomy rind, altså blomstrende skorper, det synes jeg er så fantastisk. Liksom en helt annen sånn positivt, hyggelig preg på en ost. Ikke snakke om mugg. Ja. Sånn er det, men så det var noe litt sånn irritasjon, eller hva det er. Det er to oster som er av råmelk. Kvit kjerringøy fra Kjerringøy i Nordland, og så er det Kristines myke fra Hitra gårdsmat. Ikke akkurat på Hitra, men en bitteliten øy som ligger akkurat en bitteliten båttur fra Hitra på sørsiden, hvis det ikke er helt feil. Men jeg hører kanskje til Hitra, det er mulig. Og så er det brien fra Ostegård, den vi har pasteurisert melk, og den jærske kvite skimmelen, og den er også pasteurisert. Så får vi se om det er noen forskjell på det. Det vet vi sånn sett ikke. Så er det jo hyggelig å være tilbake og ha norske oster. Koronaen er fremdeles hardslående. Hele landet er nedstengt. Alle restauranter er nedstengt. Viktig kundegruppe for de små skala ysteria. Så nå er det viktig at vi alle tusler oss ut i butikken og kjøper ost. Og gjerne lokalost, og gjerne norsk ost.
Vi må støtte dem så de kommer seg gjennom til en gang liksom, pandemien er over og restaurantene, de som igjen åpner opp og kan hjelpe av i salget. Så det synes jeg litt viktig, så gå for norsk ost, ikke nødvendigvis bære norsk ost, men sørge i alle fall å ha noen norske oster til påske. La det være budskapet. Det er viktigere enn noensinne. Så sånn er det. Og Britta, franskmenn og italienere, de sier akkurat det samme til sin. Når de hjelper de lokale ysterier. Så det er ikke bare vi som skal hjelpe av alle sammen, for å si det sånn. Så jeg vet ikke, jeg tror faktisk rent sånn taktisk at jeg skal, eller praktisk, at jeg skal begynne på de pasteuriserte, fordi de skal per definisjon være mildere. Skal vi se, her, sånn var det. Åja, jeg var ikke helt inn, jeg må pakke litt mer oppe. Jeg har ikke kommet langt nok inn. Sånn, skal vi se, skal dere få se litt her. I den grad det er greia. Ja. Det her er da Jøns Bri, og det her er ystepikene på Gjæren. Her har vi da kvittkjæringer, skal få de litt mer inn når vi kommer så langt. Og her har vi Kristines lut, liksom sånn. Gjør sånn. Ta-da! Så det, så kan vi begynne med den jeg sånn sett ikke skulle ha, og har aldri smakt den. Lest litt på sidene der, ja, at for så det har jeg litt om her. Det som liksom sånn nå er litt sånn i de kritiske hjørnene, for det at vi merker osten med både modningsdato og holdbarhetsdato. Ja, det kan gå til en rakere, men det kommer ikke ut til kunden, og det er kunden som er opptatt av det, i hvert fall er opptatt av det. Så vær klar over det da. Så, og det er bare Jørns Bri og Kristines Myke som er merket med ysterdato. Det setter jeg ufattelig pris på. 3. februar for Jørns Myke og 16. for og Kristines myke, de to andre aner ingenting om hvor gamle er. Kvitkjæringøy har ikke engang næringsdeklarasjon, det bør den ha. Så det står ingenting om det. Og så det er det bare da Jørn og Hitra Gårdsmat som har efternummer på. Det var obligatorisk hvis man skal selge over hele landet. Så mulig det finnes, men det står ikke på osten, og det skal det stå der. Nå er jeg ferdig med liksom sånn det ugne. Her er litt sånn ammoniak. Det er ingen ting unaturlig med det. Det har bare litt med modning å gjøre. Nå er jeg på ystepiken sin ost. Her er litt sånn, her er fremdeles litt sånn fast i liten. Den er ikke lysere som normalt er på en bri, men den er litt fastere. Litt sånn kraftig skorpe, litt sandete skorpe, uvant på den type ost. Men ammoniakken kom ikke så frem i smaken, veldig nøytral. Ekstremt mild, så, men på sett og vis typisk en pasteurisert ost, da, liksom en ost alle kan like. Så den måtte den utfordre ikke det i noen retning, for å si det sånn. Så. Jeg drikker vann i dag. Dette er oster som godt kan tåle en fruktig rødvin, en beaujolais, en lett pinot noir. Champagne, for all del, champagne. Det
originalen da, det jo nabodistriktet til Champagne. Så Ile-de-France. Og i dag litt lenger østover langs med grenser til Champagne-Erden. Så her, veldig fin, fint interiør, så det heter. Pâte heter det på fransk, og paste heter det på engelsk. Vi har ikke noe ord for det i Norge. Altså, det her er ikke ostemasse, det er ostemasse, det som er just i karen når melkprodukten har koagulert. Så nå fikk jeg med meg litt mye skorpe. Smaksmessig, veldig brieaktig, ordentlig brieaktig i forhold til å være av pasteurisert melk. En ting, Jørn, som kommer her, det er saltet. Den er for salt. Jeg vet ikke om det er et eller annet med den batchen her. Det er lenge siden jeg har spist den, jeg må innrømme det. Men den er for salt til min smak. Ja, det synes jeg. Jeg skal se. Det var et eller annet ute i kanten, så jeg skal gå inn i midten her. Ja, det kom seg litt. Men den er fremdeles for salt, synes jeg. Men hvis det er bare den eneste som synes det, så er jo det greit. Får vi se. Må jeg ta på meg briller, Joachim. Det var jo veldig pent sagt. Takk skal du ha. Satt jeg pris på. Så. Ok, siden vi har begynt på hjernen og har fortsatt til Bergen, så kan vi gå til Hitra, så er vi på turen nordover. Det her er da Ystad 16. februar, så den er jo forholdsvis fersk. Den sier den er fem, ja, den sier den er, den er fem vike og noen dager. Det er jo ungt det for så vidt brieaktig. Det her er i grunnen kan man bære en type seidig sjø. Heter Kristines myke fordi at Kristine, en som jobber hos Hitra Gårdsmat, er den som ystet han. Og det har gjort siden 2007, så da begynner jeg å få draget på det. Litt ung, men fin melkesmak der. Skal vi se om det står nok sånn best før dato her. Ja, det står det, men det har forsvunnet i utpakningen. Så veldig neutral i dufta. Ganske fast til Kristines myke over. Men det har vel med modning å gjøre, og hvor langt den har fått. Og jeg synes den er ekstremt mild. Her venter jeg litt mer punch til å være av råmelk. Økologisk fra meg. Det eneste av de som er det, så vidt jeg vet. Jeg får som merka. Kjerne var økologisk før, men det tror jeg det har gått bort fra gjennom arveskiftet, kanskje sagt, når de unge har overtatt.
Her. Det, jeg har jo stått på demo sammen med Kjæren Vemo noen år. Da serverer han alltid oppvarmet. Så det her en ost du godt kan putte i ovnen. Nå er jo montår snart, sesongen snart over. Den er jo ikke der, jeg kan selges til mai, men i Norge så går det på stumpene. Veldig melkete, veldig kremete, fin salt integrasjon for å si det sånn. Litt hard skorpe, jeg vet ikke hvor gammel det er, men den begynner å bli moden, men det er ikke sånn at den har gått over i ammoniak, slett ikke. I forhold til den første fra jern, som var veldig tydelig på ammoniak i lufta, så er ikke det noe der, det er mest sånn mugg, og det er jo naturlig skogsbunn da, hvis man skal gjøre det sånn jurist. I og med at du har muggkulturen utenpå. Men det var kanskje den som i dag gikk av med seieren da, vil jeg si, av det så stande. Ja. Det er kanskje litt sånn saltslag, at det slår litt til. Det er det altså, det går litt mindre salt. Ser den. Så, ja, eller bare litt sånn midt på treet her. Jeg har litt å jobbe med på den fronten. Jeg har tatt en tur til England på Fem Farm i Suffolk, utenfor Norwich. Og høre hva de har gjort, så har jeg fått til en ost med blomstrende skorpe, så inderlig suksess. Det er så helt vanvittig hvor de har lykkes med det. men det er greit nok. Det her går godt an å handle. Selvsagt gjør det det. De er veldig milde, og mange synes jo at det er veldig bra. Så da er det bare å løpe ut og handle, og det er veldig mange andre gode norske oster dere kan kjøpe. Kjøpesesongen har så vidt startet, det er faste oster. Vi har hatt noen sånn de siste vikene, bare gå tilbake og se og lese, lytte, lære, liksom sånn. Det ligger på YouTube, Osteperler. Så det er et stort arkiv av videoer som dere kan se hvis dere vil ha inspirasjon til norske oster til påske. Så det gjør jeg. Så skal vi avslutte her neste torsdag, altså ikke neste torsdag, først kommende torsdag, som er vike, da er det skjær torsdag. Og da har jeg ikke tenkt å ha sending. Så da er vi tilbake torsdag etter påske, og det er så langt frem at jeg greier ikke å tenke på hva jeg skal ha da. Men det skal jeg finne ut av og poste på Facebook, /osteperler. Så kan dere lese der. Så kan vi det, og kan løpe ut og handle hvis det er noen som vil det. Så, og smake med meg, så da tenker jeg at vi sier det. Hvis du er i nærhet av å tenke på tanken om at du skal ut av landet til påske, så dropp det, la det, hold det hjemme, møt færrest mulig og være i ro, så kommer vi sannsynligvis igjennom denne pandemien her litt så alt for lenge. Og vaksinemessig så får vi masse vaksiner, så får vi ingen vaksiner, så får vi masse vaksiner, så får vi ingen vaksiner, så når vi er vaksinert, det vet jeg ikke. Men det var noe så. Kos dere med ost i påske, og det har dere så evig fortjent. Så takk for i dag.